Jeg tror altså den her operan var veldig underholdende fra start. Den solgte flere hundre forestillinger, og det var ikke på grunn av musikken alene, det var fordi den var veldig gøyal. Og de hadde en av de mest populære skuespillerne, teaterdirektøren Schikaneder, som hadde skrevet manus, som spilte hovedrollen Papageno, og folk kom i stor grad for å se han, tror jeg. Og han lagde et show for seg. Og jeg tror det var veldig morsomt. Og det som skjer i løpet av noen hundre år, det at de sakene er kanskje ikke så morsomme lenger. Så humor må alltid oppdateres eller skrues litt på, slik at det kan bli gøy alt igjen. Og det er det vi forsøker å gjøre her, å finne en folkelig humoristisk inngang som er morsom på ordentlig. Og det får vi se om vi får til. Så det er derfor Atle med, for jeg synes at han er en av de morsomste mennene jeg vet om. Og det er veldig takknemlig når en fra utsiden kommer for å tulle med opera, selvfølgelig. Og, men jeg har en følelse at det var det Papageno i sin tid også gjorde. At han var en folkelig figur som tøyser med dette høystemte kjærlighetsparet og disse prøvelsene som paret skal gjennom. Det står alltid en på utsiden og kommenterer. Og det er en utrolig takknemlig liksom, humoristisk posisjon å ha. Og det er den vi forsøker å liksom, ta vare på for alt det den er verdt.